Gode ordstyrere, flotte landsmøter. Jeg tror på hele Norge. Jeg er glad for å være et parti som også tror på hele Norge. På ordentlig. Og gjør noe med det. Det var veldig godt å høre Trygve prate om viktigheten av å beholde våre ressurser, slik som skog og jord på våre hender. Jeg vil prate litt om viktigheten av dette også på lokalt nivå. Jeg er for en stor skogkommune i et stort skogfylke. Den skogen er det viktig at virkes, pleies og brukes på riktig måte. Og det er viktig at lokale folk har muligheten til å gjøre det. Men for å kunne pleie, så lytten eie. Og med lokalt eierskap så blir også verdien at toaletter og de ringvirkninger de gir lokalt. Høyre-regjeringen er en trussel mot dette. Siden de fjerner priskontrollen på rene skogeiendommer i 2017, begynner vi å se en veldig skummel utvikling. Prisen for skog på salg har hatt en sterk økning. En økning langt over de inntektsmuligheter en rasjonell drift kan forsvare. Ofte når ikke lokale skogeier opp, de har ikke sjans i budrunder med kjøpesterke investorer, ofte utavbygdsfra. Gode landsmøte, vi skal ikke havne der. At noen få kjøper seg store skogeiendommer, som jaktparadiser, helt lignende, og fjernet muligheter for lokal verdiskapning. Høyre-regjeringens vedtak med å fjerne priskontrollen vil svekke både bosetting og næringsutvikling i distriktskommunene våre. Hedmark Senterparti er glad for at programkomiteen foreslår å ta inn tillegget med gjeninnføring til priskontroll på rene skogeiendommer. Marit Arnstad siterte Ivar Aasen tidligere i dag. Her kommer et nytt Aasen-sitat. «Lat noe andre om storleken kivast. Lat en bragla om rikdom og høgd. Mellom kaksar eg lite kan trivast. Mellom jamningar helst eg er nøgd. Gode landsmøte, lett skogen forbli lokal, for de mange, ikke for de få.»